Nå for tida tilbringes det enorme mengder tid hjemme. Og det er veldig, veldig bra og veldig, veldig viktig. Så man omgås jo mye de samme folka, og man får mulighet til å gruble over ting som man kanskje ikke tar seg tid til å gruble over i hverdagen. Når hodet mitt kommer, så kommer jeg liksom en vulkan. Nå har jeg nettopp fylt kjøleskuffa vår med enorme mengder fush. Det er ekstremt satisfying, som Filippa sier, som jeg skal vise dere. It's fruit everywhere. Det som jeg begynte å tenke litt over da, som jeg sikkert ikke ville tenkt over hvis ikke det var for at jeg har vært hjemme i dette huset i veldig mange dager, det er at før så fruit sånn her ut. Nå har fruit fornyet seg. Og det jeg kom til å tenke på er at dine fornyinger til fush, det kledde deg. Det kledde flaskene. Det er lettere å se hva frukt og bær de ulike flaskene inneholder. Tiden er inne for å fornye seg. Og dette er en utfordring jeg tror vil passe oss bra. Jeg har begge to egentlig en ganske kjedelig stil. Ok, tvillingene er her. Så jeg tenker at jeg og Morten tar en tvilling på hvert lag. Og så er det om å gjøre å skape en stil for den andre, som kan funke i hverdagen etter når vi kan begynne å gå ut av huset vårt igjen. Jeg velger Emil. Jeg velger Silas, så det går fint. Så Morten skal gi meg en ny stil. Jeg skal gi Morten en ny stil. Dere skal bedømme hvem av oss som ga den beste stilen. Ok, bra valg, Morten. Valgte den beste tvillingen. Da skal vi finne en litt mer spennstig stil til Georgine. Så blir man så se hva vi har i skapet. Jeg synes at du går bare sånn tight, så det er kjedelig klær. Så vi må finne noe med litt sånn farger og som er litt spennstig. Sånn her liksom. Det her er ikke kjedelig. Tenk den her da. Farger liksom. Jeg likte den, ja. Nice spry styles. Latex? Æsj, nei. Gull er aldri feil. Gullrutten. True. Otapt. Og vinneren er... Harmor! Det holder det her. Vi finner noen utkledningstøy ute også, faktisk. Du må holde det. Oi. Rosa. Jeg prøvde bare det med mest mulig farger. Sko. Jeg glemte sko. Gracias. Jeg tenker alt annet enn tight. Du går bare tight i ting hele tiden, så du har litt sånn svært, chunky og... Vi ser at vi har på oss ganske lite. Underne trøye og sort bukser. Vi trenger litt, Morten. Vi trenger desperat en makeover. Altså, jeg håper du ikke... Jeg ser at du henter ting i utkledingsklærne. Innebærer den nye stilen at det skal se ut som at det er utkledd? Nei, det skal bare... Du skal bli sett. Nå gjemmer du deg litt med de klærne der. Det skal være sånn, hvis du går 100 meter unna, så skal det liksom være folk, de går sånn, og så kikker de liksom der borte. Genius. Artist. Lag noen thumbnails. Nå filmer du at jeg er en vulkan, og så kommer det sånn opp her, sånn som en vulkan. Ok. Når hodet mitt kommer, så kommer jeg liksom en vulkan. Her ser du alt. Ikke noe rinne på noe hjem? Naken under den her. Nei. Selvfølgelig. Ser litt nippler. Jo, du har med deg den. Du har med deg den der. Hvis det blir kaldt. Hvis det blir kaldt. Og så... Og så rosa her. Hysj. Ok, match. Genius. Ok. Jep. Du gjør vi sånn. Det gjør vi sånn her. Det er sett. Eveline gjør sånn her. Gjør sånn her. Boom! Lady Gaga. Det var først jeg tenkte faktisk. Lady Gaga. Mamma. I wanna hold you like they do in Texas, please. Nei, hallo! La meg få lov å holde på, ok? Hvordan var det Lady Gaga?
Er det litt sånn, litt rufs? Litt rufs. Litt rufs, ja. Litt, statement. Ja, statement. Gå der borte. Ikke glem jakka, jakka, jakka. Jakka. Så går vi tilbake. Yeah. Er det kult? Det er sikkert kult, men det er veldig uvant. Så du går for en stil du ikke selv skjønner? Ja, fordi jeg tenker litt sånn. Jeg har følt jeg har sett folk som har stil. Det går sånn? Jeg tror det. Morten sin makeover. Kom med. Kan du slutte? Dette er Morten sin makeover på meg, makeover. Morten, slutt! Du, sånn her er den i har du ikke sett i Peru og sånn? Ja, men kunstneren bruker ofte å komme ut med hos å gå catwalk på slutten, bare for at han skal vise liksom at det er han da. Da vil jeg gjerne at du gir kamera over til den riktige tvillingen. Voldemort, kom hit. Det er på tide med Morten sin makeover. Jeg personlig synes at min makeover var mer som et karneval. Så bli med meg. Skal vi se hva jeg har finnet. Her er skapet til Morten. Og utfordringen her er jo kanskje at her er lite spennstig klær, og jeg har tenkt selvfølgelig å øppe stilen til Morten med noe mer spennstig, som han også ønsker for meg, men ikke så spennstig. Jeg har lyst til å gå for dine bukser. Det er veldig oversized bukser. Vi kjøpte en ganske trendy butikk i Italia. Så det er første valget mitt, og resten av klærne kommer jeg til å gå ut på kott og finne utkledingsklærne. Men merk at det allikevel ikke vil se ut som han er utkledd. Han vil bare få en ny og bedre stil. Genius. Genius. Her finner jeg noen gamle skjorter i Boda. Ikke dine ganske fete? Og faktisk dine litt utradisjonelle rosa genseren over. Ok, jeg vet ikke helt om jeg støtter den, men det er du som er eksperten her. Silas, vi er som sagt på lag. Det er viktig å huske på. Ok, baggy jeans. Kjøpte den i Italia. Du har ikke ville brukt den, for du synes den ser for stor ut. Jeg har brukt den mange ganger. Morten, du er så sinnssvagt irriterende. Eksplosjoner. Nei. Get down til baris. Han har fått overtenning. Dine skjorter her, og dine her. Og så ser jeg her at... Hva er det? Skal vi ha på meg det samtidig? Dette smykket her, det ser jeg nå ved en tilfellighet, men det passer faktisk ganske godt til. Det er Filippa sier. Jeg har sett menn, litt sånn fasjonable menn, faktisk ha på seg smykket for å sprite opp antrekket. Gangster og sånt. Vær så god, ta på deg ditt da. Irriterer Morten, jeg. Innimellom så tenker jeg sånn, jeg liker ikke Morten. Nei, det gjør du. Jeg tenker det oftest, tenker bare sånn, Jeg synes ikke han er morsom. Jeg synes utelukkende han er irriterende. Og nå fikk han litt overtenning for at det er nemlig det. Ja, han får overtenning fordi at han tror han er så god på YouTube. Og så skal han på... Jeg er klar til å introdusere min makeover. Stilen jeg har gått for er vintage, urban, neppa, uten å se utklædd ut. Vær så god, Martin! Ikke sille ditt, det. Jeg føler du ser litt sånn geek ut. Litt sånn Mitchell. Pertentlig, men samtidig ikke. Det er helt bevisst valg fra stylistens side at modellen er uten sko. Fordi jeg som sagt ønsker at det skulle være veldig nepp og stil. Litt motuka i København, sett at jeg går mye barbeint. Så nå er det opp til dere å bedømme hvem som fikk den mest vellykka makeoveren. Det kan være ingen av oss, eller det kan være en av oss. Stem i kommentarfeltet. Ok,
Fruity makeover var vellykka. Det er lettere å finne din favorittsmak. Det er lettere å lese seg til. Min er blueberry og raspberry. Ok. Og det er lettere å lese seg til at dette er et 100% naturlig produkt som gjør godt for både kropp og sjel. I tillegg til det så kan du gå inn på Fruity Facebook-side og vinne masse, masse digg smoothie. Takk for oss. Like, subscribe.